Hallo, og velkommen tilbake til min YouTube-kanal. Ny video. I dag er det siste dagen i 2018. Som dere ser, så er det litt regn ut. Men også på ski i regn, det kan være faktisk ganske artig. Så nå skal vi fære opp til parken for å shredde litt. Og så får vi nyte den siste dagen i det året her. Hvis du vil få med alle videoene jeg legger ut, husk på å subscribe. Og like videoen. Hei! Tjena! Legget! Fy faen, hvor bra vær! What a savage. What a savage. Skal vi ha Det var over og ut for Åre Garden. Åre 2018. Du må bli gæren inn. Fikk jeg da. Hei, jeg har vært av han da. Hva heter han her da? Vi heter han Hambargren. Skal vi kalle det Hamrebakken? Du kjøpte en Hamrebakken, ja. Så må du stå og peke. Hæ, litt utover, liksom. Skal vi bare kjøre 2019? Er det hva tenker du på? Ja. Bra kjøpt hos deg. Takk. Fornøyd med den. Happy? Happy? Absolutt happy. Snart bra år 2018. La bare... La 2019 bli enda bedre.